Hallo og velkommen til Denasi som spiller Minecraft på norsk for en gangs skyld. Så den serien her som blir ganske lik Domains, bare at den blir over på norsk. Bare sånn at dere vet det. Her er det faktisk litt griser. Dette er en helt ny verden jeg nettopp har startet. Helt ny seed. Jeg skrev i siden Denasil norsk Let's Play. Og hvis dere har lyst til å spille sammen med meg, så er det siden. Ok? Flotte greier. Skal vi se, hvor er det vi har spanet hen nå? Ved havet ser det i hvert fall ut sånn. Og så har vi fjell der. Der er ganske vakkert. I like it. Skal vi se, vi kommer til å ville ha sapling som detterne her, sånn. Jeg kan egentlig ta og bytte språk. Hvem er det vi gjør det? Ikke ta bare her et sted. Der! Åh, så blind jeg. Skal vi se, der har vi engelsk. Nei, jeg tar og har det på. Jeg har det på engelsk, for det er det jeg kan. Jeg vet ikke hva ting heter på Minecraft på norsk, så da spiller vi det bare på engelsk. Det er like så greit det, er det ikke det? Først så tenker jeg at vi skal ta og samle inn litt treverk, sånn at vi har litt å gå på her. Og så tenker jeg at det her sånn skal være der vi begynner å bygge. Dette er begynnelsesområdet vårt. Og så kan vi heller ta og utforske litt etter hvert og prøve å finne litt andre steder hvor vi kan bygge byer, landsbyer og ha det skikkelig artig med Minecraft på norsk. Det er i hvert fall det jeg tenker nå. Skal vi se. Hvis vi går opp her og bare... det var her jeg var i sted, ja. Jeg liker det der sånn, ass. Det der er kult. Yes. Skal vi se. Går vi ned igjen, og så bare begynner å lage oss litt verktøy. Jeg tror det kan være lurt. Skal vi se, da lager vi oss en crafting table. Så lager vi... Der, sånn. Og så begynner vi med en... hakke. Så får vi tak litt stein, sånn at vi slipper å bruke så mye treverktøy for... Det er noe jeg virkelig hater. Og da er det fint at vi har denne ekstreme åsen, Extreme Hill. For da kan vi bare gå opp her i stedet for å drive og grave så alt for mye for å finne stein. Så da tenker jeg at vi går bare bort hit, tar den, den, den. Og da har vi tre stykk, da kan vi lage oss en øks. Og så kan vi lage oss en ny hakke sånn. Og så vil jeg gjerne ha et sverd. Jeg har ikke lyst til å ødelegge den åsen her sånn, for det ser ganske kult ut. Og så får vi oss et sverd. Og så får vi oss en spade. Og så får vi oss en ljå. Sånn, da har vi alt vi trenger av verktøy til å begynne med. Det er bare helt perfekt. Det jeg har lyst til å prøve å få til nå i dag, før vi avslutter episoden, er at jeg har lyst til å komme meg til The Nether. Skal vi se hvor er det vi har startsområdet vårt, kanskje får det bort her. Der ja, ja. Var ikke så langt det. Og så gjør vi der. Og så kan vi lage litt av disse, sånn. Der, og så hakke. Spade. Ja. Den. Og så et sverd. Sånn. Da har vi alle verktøyene vi kommer til å få bruk for her. Skal vi se. Plukk opp disse her. Sånn. Ok, jeg så en hule her borte. Så jeg tenker at vi skal ta og skynde oss ned. Få tak i litt jern. Sånn at vi kan... skal vi se. Her sånn var det jo ikke så lett å se da. Enda mer hula. Skal vi håpe på at vi kommer over litt jern? Vi tar i hvert fall litt kull her. Sånn her.
Perfekt. Der, der og der. Ok. Og så løper vi og håper på å komme over litt jern. Der har vi en creeper. Det var ikke så kult. Her har vi jern, faktisk. Det var fort gjort. Og så trenger vi 8 cobblestone, sånn at vi kan få laget oss en ovn. Det kommer vi til å få bruk for. Og det var faktisk ganske mye jern her. Det var ganske mye jern her. Unnskyld meg. Det var ganske mye jern her også. Det var ikke sånn bittelitt. Og hvis dere lurer på hva det svarte, den svarte steinen her er, så er det en del av min egen ressurspakke. Det er egentlig granitt. Og jeg hater hvordan granitt egentlig ser ut. Det samme med diorite. Så jeg har endret det til å se ut som granite. Ser ut som mørk cobblestone. Og diorite ser ut som lys cobblestone. Som man faktisk kan bruke det i bygninger. Det synes jeg er litt kult. Andesite synes jeg er helt ok, så den har jeg ikke gjort noen ting med. Der går vi tilbake denne veien her. Og så kan vi grave her for å få litt mer en cobblestone. Og jeg tror det burde være mer enn nok. Yes. Så bra. Og så går vi denne veien her, tror jeg. Yes. Jeg kan huske. Jeg husker hvordan ting er. Skal vi se sånn. Og så smelter vi opp. Ups, bomma. Smelter vi opp alt det, og så får vi tak i litt mer treverk, tenker jeg. For vi må ha kiste, vi må ha litt andre type ting. Så hvorfor ikke bare få tak i det med en gang? Sånn. Og så tenker jeg at vi skal ha en ordentlig lagringsplass. Etter hvert. Men for nå så tror jeg at det er sånn holder. Nei, der ja. Så kan vi vel egentlig bare fortsette å hogge trær? Sånn egentlig. Så her. Så bra. Så da lager vi oss først en bøtte. Og så hogger vi litt mer trær, for vi kommer til å få bruk for trær, for jeg skal lage meg en egen mineshaft. Da trenger jeg treverk for å kunne lage meg stiger for å komme opp og ned. Eller, i hvert fall for å komme opp. Vi skal ha en bøtte med vann, sånn at vi lett kommer oss ned. Det er i hvert fall det jeg har tenkt så langt. Der. Og da har vi vann. Tar vi dette treet her. Slik. Og så går vi og henter ut de, sånn at vi kan lage oss en ny hakke ut av jern. Der, ja. Så skal vi ta all bjørken vi har funnet, og så skal vi gjøre alle de om til pinner, sånn at vi kan lage oss en god del stiger. I hvert fall det jeg tenker. Og jeg håper at det er sånn, burde være mer enn nok. Ok. Og så lager vi den minen vår her. Ok, flotte greier. Det var rett ned da. Det var ikke helt det jeg hadde tenkt, men det var det som skjedde. Bare glad for at det ikke var lava der sånn da. Skal vi se, komme oss opp igjen her. Tar vi det treet her bare, og hogger det. Kom oss opp, opp. Opp, opp. Skal vi se, og så går vi tilbake her. Og så blir det ned her. Så
riktig kveld. Mat. Sånn, perfekt. Så bare fortsetter vi nedover sånn her. Så jeg tar og gjør det her sånn, det er sånn kan fort bli litt kjedelig. Så jeg bare fortsetter nedover, og så er vi snart tilbake. Det er ganske bra. Jeg ble litt usikker nå om jeg filmet at jeg bygde den portalen i oververden. Men vi har i hvert fall en portal. Og vi kom oss til Nether i første episode. Det synes jeg er kult. Bra jobba. Lapis. Så hvis jeg glemte å trykke record før jeg begynte å filme denne episoden her, så beklager jeg veldig. Det var ikke noe spesielt som skjedde, det var bare at vi bygde portalen. Og at jeg hadde minet litt ekstra jern og diamanter for at vi kunne. Så vi har 8 diamanter, en pluss 10, en stack pluss 10 jern, 31 gull. Så vi begynner å komme oss ganske greit her. Så vi tar og sparer resten av de her sånn, og så tar vi og lager oss en sånn. Og så går vi på sebbejakt, for vi må kunne få sove bort natta her. Vi har faktisk litt kjøtt vi kan spise mens vi er ute på tur. Aldri sur. Sever burde vel spane i Extreme Hills, burde det ikke? Altså, det er ikke en fasit, men jeg tror det i hvert fall burde være sånn. Ja, kom her! Der, ja. Jeg pleier å være litt flinkere på det enn det jeg var der. Skal vi se, der har vi monsteret. Det gidder vi ikke å deale med akkurat nå. Ok, om det er sånn har vi kanskje ikke noen mulighet for å ikke deale med. Ok. Vi bare fortsetter, og så håper vi på å komme oss til... skjelett. Prøv å ikke bevege oss alt for langt bort fra spawn point, for jeg glemte å notere meg koordinatene. Det var kanskje ikke så veldig lurt, men det er sånn som skjer. Skal vi se, ser vi noen sauer her? Der. Kanskje bort der? Opp! Ok. Skal vi se, vi tar og kommer oss tilbake til... Nei, ja. Kommer oss tilbake til området vårt, og så noterer vi oss... koordinatene våre, slik at vi kan alltid komme tilbake. Tenker jeg må være ganske lurt. Tenker jeg da. I hvert fall. Så skal vi se. Da er vi tilbake her. Enkleste måten å notere oss koordinatene på, det er bare å ta en screenshot sånn. Sånn. Gjort og gjort. Da har vi koordinatene hjem, og vi kan gå ut og finne oss sauer. Jeg føler at vi burde gå ned denne veien her for å finne sauer. Bare en følelse jeg har. Skal vi se sånn. La oss håpe på at vi finner noe, for det regner, og om vi hadde hatt en seng, så hadde det hjulpet oss veldig. Ah, se der, sauer. Flotte greier. Ah, det var ikke så langt heller. De her sånn kan jeg også ta og transportere litt senere. Men akkurat nå så tenker jeg sånn burde være bra. Og så skal vi bare ta og gå opp her sånn, og så skal jeg ta og knuse litt gress, sånn at jeg kan begynne med en liten ting til. Og her var det enda flere sauer. I en begynnelse av en hule. Ja. Par senger gjør ingenting, sånn at jeg har en som er på spawnen vår, og så en reiseseng.
Det tenker jeg at kan være det lureste. Det er en av grunnen til at jeg hadde lyst til å ha basen vår. Den første basen vår på spawn point. For da er det mye lettere for oss hvis vi ute på reise, ikke sant? Og komme oss tilbake til de diverse landsbyene våre etter hvert. Og litt sånn da. Og i hvert fall det jeg tenkte når jeg bestemte meg for å begynne der. Og hvis vi da også skulle dø, så spaner vi også det området vårt uansett. Så da burde vi være ganske safe. Ok, vi har fått litt. Det er bra nok. God nok start! Det var ikke en så god start. Skal vi se, hvis vi bare gjør sånn. Og så skal vi se der, der, og der, ok. Sånn. Da skal jeg bare komme meg tilbake, og så kan vi begynne med en liten betefarm. Betegård. Og så, eller et lite landbruk, kalles det vel på norsk. Slik at vi kan få litt mer mat. Og mate sauer og kuer og sånt når vi får de også. For jeg skal ikke transportere dem helt ennå, det kommer til å bli en liten stund til. Men i hvert fall begynne med mat, det må vi gjøre. Så blir det til venstre her. Der ja. Perfekt. Ok, da må vi finne oss et lite område hvor vi kan ha dette her. Sånn, jeg tenker kanskje her nede. Kan være et greit sted å begynne, i hvert fall. Så hvis jeg tar og hogger ned trærne som står oppe her sånn, så kan vi bruke her sånn. Ta og fjerne trærne og få ned dirten en blokk, så blir det bare helt perfekt, tenker jeg. Der, der, der. Der. Ta denne her også. Forhåpentligvis så får vi også litt epler, sånn at vi kan spise mens vi venter på veten, og når vi går tom for kjøtt, for det kjøttet her som kommer til å gå tomt ganske snart, regner jeg med. Det er ikke sånn at det kommer til å gå tomt nå, men det kommer ikke til å være for alltid, ikke sant? Skal vi se der. Der får vi faktisk et eple. Det er bra. Tar vi ned disse to trærne her også, og så tar vi og terraformer litt ramme, sånn at det blir så flatt som mulig, sånn at vi kan ha oss vetegård. Så jeg skal ta og flate ut, og så kan vi sette opp resten sammen. Vi er straks tilbake. Ok, vi er tilbake. Jeg skal bare drepe griser, for jeg liker ikke å ha griser løpende rundt, for jeg liker ikke griser i Minecraft. Sånn. Pluss mat. Så det vi skal gjøre er at vi skal gå her, og så skal vi telle 1, 2, 3, og så 1, 2, 3, 4, der. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, der. Og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, der. Og så går vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, der. Og det blir størrelsen på denne lille gården vår. Så det er helt ypperlig. Og mens jeg gjør dette, så kan vi faktisk ta og avslutte denne episoden. Hvis vi kan slutte å legge. Mye som driver og skjer rundt om i verden, men akkurat nå, vi har tatt tre. Det var det siste da. Perfekt. Hvis du likte denne episoden her sånn, så gjerne legg igjen en liten liker-klikk. Hvis du har lyst til å se mer av denne serien her sånn, så er det bare å subscribe. Hvis det er noe annet dere lurer på, så bare sjekk nede i beskrivelsen, for det kan hende at noen av spørsmålene deres blir besvart der. Sånn som jeg har fått et par spørsmål om ressurspakken min. Og info om dem ser dere nede i beskrivelsen. Så ja,
Håper dere kommer til å ha en fortsatt fin dag, og så sees vi i neste episode. Ok? Ha det bra.